Yo, this is Santa coming to town, bringing drum presents when you're wearing a frown. And if you've been naughty and if you've been nice, I will twerk in your face all day night. Yo, lads, cashier. I feel your lips when I turn down the bedroom lights. I wanna show you something you ain't never seen. Give me one night, baby girl. Trust me, that is all I need. Yo, I'm still at your heart tonight. Take my hand and stay by my side. This story's written for you and I. Up in the stars above the sky. Yo, lads, cashier. Man, helt ny episode av Pinga, folkens. Og i dag spiller vi på selveste FPP Heroes IP til server her nede i det som alltid. Som du sikkert, folkens, følger på mine sosiale medier nylig på Instagram og sør nylig på Snapchat der nede i venstre hjørne akkurat nå. Samt husk å abonnere på kanalen min. Når det er sett, folkens, så vil det komme en prison-video i løpet av 2-3 dager. Så håper dere hype for det. Videoen her blir en sånn vanlig challenge. Jeg tenker å gjøre en gammel challenge. Vi får egentlig se, men jeg skal bare hoppe rett ned i videoen, så er det litt å snakke om, så yay! Let's go! Nei, det er ikke jul enda, bare jeg som liker å komme med julekostymet mitt, så yes. Ja. Ok, vi starter nå. Jeg tror vi starter videoen nå, ja. Yo, lads! Hva skjer da? Tilbake, vi på Nexus, og vi har no sprint challenge, så hvis jeg ser noe, hvis jeg trykker på R, så kan jeg ikke sprinte. Så yes, dette er first try, taper, vinner, slaster jeg opp uansett. Men folkens, vi kommer rett på infoen, det blir sånn en sånn der pang-pang start, sånn der pang-pang, og så puff-puff-puff, masse ting, ikke sant? Så, folkens, den klipper mer om, jeg skal på spillexpo, mange, oi, sånn. Jeg må nyse, så jeg bare venter på det, men, åh. Jeg måtte ikke nyse litt i hvert, men uansett, folkens, jeg skal på Spillexpo. Jeg skal på Spillexpo den 11. november, det vil si, altså rundt klokka 10, tror jeg er borte, 10-11, så kommer jeg til å være der. Så mulig å treffe meg, i hvert fall Deilig Gaming, skal komme dit, og det er de jeg vet skal komme fra de folka jeg pleier å snakke med, og kanskje de dere ønsker å møte. Så forhåpentligvis, så er det der. Og folkens, som i fjor, det var litt annet sånn da. Hvis dere gir meg kjærlighet, og så får dere lov da til å dabbe med meg, da får dere ta en dab i stedet av meg, hvis dere gir meg kjærlighet. Så, kjærlighet på pinne, folkens, er det ikke en dab med meg, IRL på Spillexpo, samt gjerne kom bort, spør meg til graf, whatever. Jeg er ikke farlig, så for minst, kan treffe så mange av dere der, som mulig nå, for litt ekstra motivasjon til å holde på med YouTube. Jeg skal prøve å laste opp, i hvert fall 2 videoer i uka, kanskje 3, jeg har vært litt dårlig på det nå, men jeg skal bli mye bedre, jeg må bare komme inn i sånne der schedule, sånn som jeg var før, uansett. Så, vi har litt støff her nå, jeg tenker at jeg tar den der defensive rollen, jeg vet at det ikke er det beste å gjøre, på mappet her, siden nå ble jeg skutt med en gang. Det var ikke gøy. Hallo? Hva skjer med meg nå? Hvem skyter på meg? Ok. Du skyter på meg, ja. Åh, hallo. Haha, jeg så deg ikke. Jeg så deg ikke. Sånn. Bare tuller litt tilbake med han. Da blir han sikkert litt glad. Så, folkens. Det er for sagt, jeg skal på Spillexpo den 11. november, det er da lørdagen, til dere som ikke er helt kontroll på datosystemet. Så der skal jeg, i hvert fall deilig, samt, det er et par andre ting jeg har lyst til å snakke om. Jeg har lagt ut den forrige video, hvis du ikke har sett den, så håper jeg det kan gå senest, der står en sånn Discord-ting. Og jeg må bare spørre deg nå, siden jeg vet jeg lagde en video til den ene katten min som har gått bort. Jeg bare lurer på, er det greit for dere at jeg lager en til min andre katt? Når den tid kommer, det er ikke så lenge til. Men jeg bare lurer på, er det greit for dere som ser på det, så kan jeg droppe det. Jeg trenger ikke legge sånn på kanalen, men det får egentlig dere avgjøre. Så yes. Så jeg bare skaffer litt støff nå. Jeg tar på juleskinnet, folkens, hvis dere har merkt det. Jeg har en liten julebrus nå her ved siden meg. Jeg skal egentlig drikke litt av den nå, siden why not? Ingenting er som julebrus, folkens. Det har jeg ventet lenge på. Så bare kom oss ned hit nå, og så får vi se hva vi skal gjøre. Det som er greia med den challengen her, da, det er at det er litt vanskelig å oppe PR. Du trenger egentlig en rodd, uansett hva du skal gjøre, så er det nesten mulig med en rodd. Uten en rodd, unnskyld. Blant litt, kan jeg ikke snakke om til meg.
Og så hvis du hører at jeg er liksom der ukomfortabel med å snakke, fordi jeg liksom, jeg er ikke, jeg har mistet liksom teken på det. Så, vi bare ser hva han gjør. Han ser meg ikke, det er bra. Så jeg bare er litt raskere nå, sånn. Så tror jeg dette skal gå ganske bra, ass. Der, vet du, sånn. Å fy flate, svarte pannekake. Det er akkurat, det er sånn tragisk gameplay av meg, det der, at det går ikke an. Jeg skal ha for meg litt støffe nå. Vi må inn til midten, ellers så har vi ikke noen sjanse. Jeg tenker ikke at jeg trenger noe mer enn det her. Jeg sparer så mye støffe som mulig, siden jeg er mest sannsynlig død nå. Men det beste hadde vært med å få med litt gull. Det hadde vært alt jeg trenger, bare bittelitt gull. Han der går inn med bare en bue. Ikke akkurat det smarteste jeg har sett et annet gjort. Han har litt andre støffe også, men tre gull, det holder, vet du. Det holder. Så går vi opp her. Og bort hit. Og så løper vi. Vær så snill, ikke se meg. Please! Og jeg skal vise deg litt triks nå, siden jeg tror ikke vi prøver å fikse det her enda. Beklager at jeg gjør dette her, jeg er egentlig ikke lov, men you know, when you go to do it, the real shit, like this. Åh, de har fikset den glitchen, ja. Ok. Dere kan skrive hashtag rekt nydelig i kommentarfeltet nå, hvis dere ønsker det. Vi må komme oss opp igjen, se hva vi får gjøre her nå. Jeg skal egentlig snakke om et par andre ting, men jeg tror jeg sparer det til neste video, som kommer da ut om 2-3 dager. Så tenker jeg vi kan ta den gode snakken der, altså, så bare chiller vi nå med gameplay. Prøv å se om dere liker sånn gameplay, sånn record sånn der, hvor jeg heller fokusere mer på gameplayet når jeg spiller Battle Wars, og så kan jeg heller snakke om ting når jeg spiller Priston, er det dere ønsker, eller skal jeg snakke om Priston når jeg spiller Priston, altså gameplayet, eller liker dere, liksom, kommentere under, liker dere at jeg snakker om gameplayet, eller liker dere at jeg snakker om et tema eller noe sånt generelt når jeg holder på å spille, det får egentlig dere avgjøre i kommentarfeltet her nå, så skal jeg prøve å gjøre det sånn som dere liker det, men der ser vi en tulling, det du vet nå er at jeg er så smart, og det er ikke han, at han har ikke bedt, og jeg er ikke så smart egentlig. Jeg tror jeg bare pusher inn på han her, men hvorfor skal han gå uten armor når han ikke har bedt? Jeg forstår ikke, ja. Kommer oss opp hit nå, han ble rekka ned, hvis han har fått bedt tilbake nå, det har han ikke, så blir jeg litt irritert. Vi bare pusher litt opp her nå og sånn. Vi har rodden som vår fordel her. Sånn, og så kan vi kanskje no-shifte litt bort her nå, sånn. Der vet du, no shift on point. Og da kommer vi opp igjen, og så skal vi bruke rodden til vår fordel. Sånn, og så gjør vi sånn. Da fikk vi bed. Nice! Og så sacrificer han. Han skal egentlig gjøre sånn her. Og sånn, jeg klarte ikke heller. Ja. Det var egentlig et raskt game. Jeg fikk ikke sagt så mye her. Det var egentlig alt jeg kan få for denne episoden her, siden jeg er veldig sliten. Men jeg skal få opp til en Prison-episode, og de varer da ca. 15-20 minutter, så det er opp for de Bed Wars-episodene her. Men det jeg planlegger da med å legge ut, det er en Bed Wars-episode, kanskje to Bed Wars-episoder og en Prison-episode i uka. Hvis dere liker det, så gjerne legger en tommel opp. 150 likes på denne episoden her, har jeg satt utrolig stor pris på, så snakkes vi folkens i neste video. Peace out! Yeah, boy. Nothing has changed, he is the same. Nothing has changed, he is the same. Nothing has changed.